du har jobbat i barnehage i 15 år. Hva det som så fint med å jobbe i barnehage? Det jeg synes fint med å jobbe i barnehage at jeg kan være med på å gi et godt grunnlag og et god start i barns liv. Da. Og de er fremtiden. Du kom til Norge fra Sri Lanka da du var 7 år gammel. Du jobber i en barnehage der det er veldig mange flerkulturelle barn. Hva er det du mener du kan bidra spesielt godt med? Det er mye sosiale forskjeller i Oslo. Og jeg kom hit til Norge som flyktning fra Sri Lanka da jeg var 7 år gammel. Og jeg vokste opp på Tøyen, så jeg har noen erfaringer i forhold til det å vokse opp rundt sosiale forskjeller og vokse opp i et sted med sosiale utfordringer. Da. Så det har gitt meg erfaringer til å møte barn som også går gjennom utfordringer da, i Oslo. Fordi det er store sosiale forskjeller i Oslo også, så jeg kan møte dem på en måte basert på den bakgrunnen og erfaringen jeg har, da, som gjør en forskjell. Og du kan møte foreldre på en spesiell måte også? Ja, familier også. Mm. Men i et debattinnlegg i går i Aftenposten, så skrev du at det er knyttet en del fordommer, eller du må ofte forsvare det yrkesvalget du har tatt. Hva er det folk sier til deg? Det er, du vet, barnehagelæreryrket, det er veldig kvinnedominert, vil folk si, ikke sant? At det, og i hvert fall i forhold til hvis du er en mann med minoritetsbakgrunn, så blir det liksom sett litt ned på, da, ikke sant? At man på en måte, det er en forestilling om at man skal velge alle yrkene. Ikke sant? Advokat, lege, ingeniør, så du må på en måte forsvare det valget. Da. Så er det mange som tror at det å jobbe i barnehage handler bare om å skifte bleie eller fryse ut i minusgraderen. Ikke sant? Men det er ikke det, det er mye mer, fordi jeg er en rollemodell, og jeg kan være en rollemodell for mange av de barna, basert på min erfaring. Da. Vi skal til Trondheim. NRK-reporter Gjøte Toftaker, du tok på 90-tallet den 3-årige utdanningen for å bli førskolelærer, som det den gang hette. Og kan du huske om det var mange eller noen flerkulturelle menn blant studentene på din tid? Du, det er veldig lett å huske, for det var ingen. Vi var vel 12 studenter på kullet mitt som var gutter eller menn. Og han som kom lengst unna fra var nok fra Røros. Vi kan høre med rektor her på Dronning Maud. Hvordan er det i dag? Det er noe mye det samme jeg er redd for. Vi har 2 studenter med en annen nasjonalitet, gutter. Men samtidig så er det sagt at vi fører jo ikke statistikk over flerkulturell bakgrunn. Og de 2 mennene og guttene, de er fra Europa. Er det viktig at det er folk, eller mannfolk med andre, som kommer fra andre land, fra andre bakgrunner? Det korte svaret er ja. Barn trenger å møte et mangfold av voksne i barnehagen. Det har betydning for hvordan de blir møtt, forstått, stimulert. Så det har betydning for deres livskvalitet og utvikling. Men det har også betydning for hvordan de forstår og lærer seg ulikheter. Nå er det snart ny søknadsfrist. Hva kan dere gjøre for å gjøre det attraktivt for mannfolk med annen bakgrunn å søke? Det er veldig viktig at de vet om muligheten, at de er klar over hva det vil si å være barnehagelærer. Og det er ikke jeg helt sikker på om jeg er fullt forstått. Hvor mange vet for eksempel at det er en betydelig del av lederutvikling, lederutdanning i barnehagelærerutdanningen? Ok, det jeg i hvert fall kan si her er at Dronning Maud er en kjempeartig og god skole, så hvis det er menn som har lyst til å søke, så kan det anbefales. Takk skal du ha. Og hva mener du bør gjøres for å få flere kulturelle menn inn i yrket? Man må endre holdningen til yrket. Sånn holdningen også fra storsamfunnet. Ikke sant? At det, bare tenk på den viktige jobben man gjør i koronatiden, pandemien. Ikke sant? Det er liksom mange som snakker opp barnehagene nå og klapper for barnehagefolk fra balkongen. Også. Men hva når koronapandemien er over? Hva skal man liksom, hva skjer da? Jeg tenker at man må se barnehagen på en ny måte da, i storsamfunnet. Man må, måte, ja. Og du har selv en sønn på 2 år. Vil du tilrå han å bli barnehagelærer? Vet du, jeg elsker sønnen, men jeg vil elske han uansett hvilken valg han tar i livet, og jeg vil støtte han. Men i 2040, når han skal ta det valget, så håper jeg at holdningen har endret seg, ikke sant? Og at jeg kan bane vei sammen med brødrene mine.
Takk skal du ha for du kom til oss I Dagsrevyen. Takk.